Se så smått det. Hæ? Det er jo krett lite. Og likevel er det masse kongeriker. Og se på eska. Den er krett liten. Se så lite. Hæ? Ja, Deja Vu. Jeg har gjort litt av det samme før, men det var Tiny Epic Defenders. Dette er Tiny Epic Kingdoms. Kingdoms kom først ut, men jeg kjøpte på en måte Defenders før det var ferdig laget. Det var sånn Kickstarter-greier. Men sjekk den andre videoen min, så får du bak en historie der. Dette er altså et mer konkurransedrevet spill, hvor du har sånn forskjellige kongeriker, opp til fem spillere altså. Og masse små meeples, masse små landskap og actions da. Og det fungerer ganske spesielt, og det er jo på en måte episk. Men det viktigste alt for meg, det er å ta lite. Vi sjekker ut hvordan det fungerer, og så finner ut mer av det etterpå. Hello! Veldig mye fokus på spillet er om det skjema her. Det er en slags Puerto Rico, hvis du kjenner til det. En spiller, han som har tårnet her, velger da å legge et skjold på en handling her. Deretter så kan alle andre spillere i turorden gjøre den samme handlingen. Eller de kan sanke inn ressurser. Når alle har gjort det, så velger neste spiller neste action som er ledige, så det blir lagt sånn skjold her, som viser da hvilken som er tatt og ikke. Når det kommer fem skjold, så er runden ferdig, og da går den videre til neste startspiller, og vi ruller brett og begynner på nytt igjen. Og sånn holder vi på, helt til spillet er ferdig. Måten spillet sitter på, det er hvis noen har kommet til toppen her, på tårnbyggingen, tower card, eller noen har kommet til toppmagi, sånn, eller noen setter ut den siste meeple på ett kart. Jeg tenker meg at du kan sette ut meeple, ikke bare på ditt kart, men også på nabokart. Og se her, du kan til og med være i allianse med dem, og få felles goder utifra samme områder. Men å være i allianse er også skummelt. Så det er måten spillet slutter på. Jeg tenkte jeg skulle nevne at spillet kom med raser. Høvevis på høvevis med raser. Det er så mange av de at jeg klarer ikke tall på det engang. Men det som er greia med rasene er at de kommer med forskjellige egenskaper. Dette her er egenskaper som kan få underveis i spillet. Og alle er forskjellige. Denne rasen er ikke lik denne rasen som ikke lik denne rasen og så videre. Og med så mange ulikheter og så mye forskjelligheter, så er det absolutt ikke balansert en plass til spillet her. Det er et problem med det, rett og slett. Du kan ikke ta to raser i tomannsspill og bare møte dem mot hverandre, for den ene rasen er absolutt sterkere enn den andre. Kanskje. Altså, det vet du ikke, for det... Men hvis du får det, så er det ikke vits å spille engang, for den ene vinner bare. Det er tre typer ressurser. Du har mat, magi og brikke, eller leire. Og det justerer du bare sånn, opp med den, og opp til 9 maks på hver type ressurs. Og de kan du bruke i krig, eventuelt. Det kommer til å være etterpå. Det jeg liker med spillet, det er at det er enkelt. Det er enkelt å lære, det er enkelt å komme inn i, og det er enkelt å spille. Samtidig så er det også en ulempe med spillet, for det føles enkelt også. Det føles ikke som at handlingene du gjør har særlig virkning. Du gjør sånne små ting her og der. Flytter en figur sånn dit, kanskje lager en krig. Og så det er vanskelig å få den episke opplevelsen, og det er vanskelig å se at det du gjør faktisk betyr noe. Du får ikke sånn her effekt at du har gjort noe tidligere, det er bare ting bare skjer. Og det er på en måte svakheten med det spillet her. Men rent taktisk sett så er det ganske spennende hva du får til og hvilke trekk du gjør med andre spillene dine. Men spillet har et stort problem med to spillere, og det er at det ikke funker i det hele tatt. Det er veldig avhengig av hvilke raser du har. Hvis en spiller kommer på bakhånd, så kan du bare si game over. Det er så lite du kan gjøre, for hvis du går i krig, så har han andre mer ressurser enn deg, og så er det ikke så mye mer for det å gjøre. Du kan samle ressurser kanskje, men da ligger han allerede på forskudd, så når du gjør noe, så kan han samle ressurser og få mer enn deg. Til en ny krig, og han vinner selvfølgelig. Det er ikke noen bluffing sånn sett her, men samtidig så er det bluffing, og det kommer i krig. Så hvis jeg ser bort fra tomannsspill, så kan vi ta skikkelig på krig. Kampsystemet er også veldig enkelt. En kamp oppstår når to meeples av forskjellige farger møter hverandre i ett område, som ikke allerede står der. Så det kan se sånn ut fra før, det går fint. Men så kommer det en go-in inn der, for han har brukt en quest-action. Da blir det kamp her, muligens. Nå skal gå-spiller her velge seg en ressurs for sin terning, hvor mye han er villig til å offre på krigen. Mens Lilla skal ta sin terning og velge hvor mye de vil ønske å offre. Så ser jeg her på kartet, på disse ressursene her, så kan Lilla kan offre disse ressursene, mens Grå har disse ressursene. En grønn er verd 2, leire verd 1, og den er 0. Så her har vi da 2, 4, 5, 6, 7
potensielt å offre. Men så har vi 14-15 offre, så grå ligger mye sterkere an. Og hvis jeg offrer to, så mister jeg to, selv om jeg vinner eller tar på kampen. Men til slutt så har du da det som heter for flagg. Du kan velge å ha fred. Hvis begge velger dette, så blir det fred, og de blir, begge blir stående der, og får gode, får nytte godene begge to. Men dette gjøres da sånn, bak en skjult hånd. Og terningen trilles aldri i spillet. Så hvis jeg sier at ja, jeg skal absolutt velge krig. Ok, da står du på det. Grå velger flagg, og lilla velger to. Ja, grå hadde jo muligheten til å stoppe krigen der, men lilla valgte å slåss, og da vant lilla. Og satte på to ressurser. Kunne godt ha valgt to leger også, for den saks skyld. Så enkelt er krig. Men spiller lite. Det er jo det som står i eska, så tiny epic. Har litt sånn blandet meninger om hva jeg egentlig synes om spillet totalt sett. For det, jeg synes dette er interessant nok til å på en måte ta fram spillet. For det, også er det lite nok. Og så får du på en måte en sånn totalt sett følelsen av store kriger da. Altså, ikke fordi det er store kriger, for det, det er bare en meeple som går inn et annet sted, og så tar du det som tall på en terning. Men det er jo, det er liksom landmassen det gjelder da. Og ja, ok, det er ikke episk. Det er ikke det. Det er taktisk, og du kan legge en slags strategi, men hovedsakelig så er ikke valgene du gjør så veldig interessante. For det, når du gjør en handling, så gjør alle andre en handling, eller de samme ressurser. Det er liksom, det er ikke alltid du føler at du egentlig har noe særlig valg. Kanskje du vil spare litt ressurser hvis det kommer krig, men kanskje ikke. Og det er liksom det også, hvis noen angriper deg og du ser at de har mer ressurser enn deg, så er det ikke så mye det her bløffemekanismen har å si. Av og til er det litt gøy, men det er, hovedsakelig så er det ikke så veldig spesielt heller. I tillegg så har du noe med disse egenskapene på rasene som så forskjellige, og de er ubalanserte, og litt urettferdige, synes jeg. Noen er veldig gode i krig, andre er veldig gode i å være ubrukelige. Sånn er det. Så jeg har litt vanskeligheter med å gå skikkelig inn og si at det er et bra eller dårlig spill. Jeg synes det er helt ok. Helt ok. Ja. Så det er ikke en anbefaling, men det er heller ikke en, hva er det motsatt, anbefaling for noe, en fraråding. Så, det var Tiny Epic Kingdoms. Bedre enn Defenders da, det skal det være. Ok, takk for at du så på. Håper å se deg igjen i neste episode.